spillere har veldig fine følelser her. Å være ute i naturen og lære om naturen. Og man i Spider lærer masse ting. Ikke bare om naturen, men om brødreskap, vennskap og alt mulig. Ja. Og så her, de tenker ikke at jeg har brun farge eller svart farge eller hvit. Nei, alle er like her. Derfor er Spider best. Ja.